Tenk deg at du skal en tur på kafé og møte venner, familie. Vi vet det mye støy, og sannsynligheten for at vi må legge på litt ekstra styrke på stemmen, den stor. Etter hvert så kan du merke at noe skjer i strupen, det kan være et ubehag, og du kjenner at du vegrer deg for å snakke. Og så kan det gå over. Men neste gang du anstrenger stemmen, da kan det dukke opp igjen. Og da kan det hende at du står midt i en undervisningstime, og det ikke så lett å bare la være å snakke. Det stiller store forventninger til muntlig kommunikasjon, både i barnehage, skole, i yrkeslivet og i det private. Det å plutselig få en stemme som ikke fungerer, vil kunne skape utfordringer som ikke lett å forstå før de faktisk der. Det heller ikke så lett for andre å forstå dette. Stemmehvile kan være det første mange tenker, men stemmehvile alene vil ikke være den hele og fulle løsningen på en stemmevanske. Nettopp fordi stemmen vår handler om et ganske komplisert samspill mellom nervesystemet, muskler, vanene våre og særlig uvanene som vi har, vil et bevisstgjørende endringsarbeid bli vesentlig i den logopediske oppfølgingen. Da vil du lære å bli din egen veileder, slik at du vil kunne kjenne igjen eventuelle symptom, og justere deg slik at symptomene avtar, og aller helst blir borte.